Takk for det, og velkommen til en gjennomgang på en stor bibelbok. Jeg skal straks fortelle litt mer om hvem Esekiel var, og tenk, det er 60 sider i Bibelen vår som er profetboken hans. Så det med de fire store profetene, det går det an å telle sånn sidetalsmessig. Hvem som har fått veldig mye av plassen i Gamle Testamentet. Jeg heter Sverre, ble født i Japan som misjonærbarn for ganske lenge siden. Og så hører jeg til i Oslo på Fjellhaug. Der er det en bibelskole, og der er det en høyskole. Så de som vil gå et år på bibelskole, eller kommer for å studere kristendom, religion, livssyn, teologi, gå ett år, eller tre år, eller fem år med full master hvis de vil det. Så der har jeg fått være lærer i snart 40 år. Og Esekiel er en sånn personlig, nei, det blir teit å kalle det favoritt, for vi skal ikke ha favoritter i Bibelen. Men det vokste fram liksom da jeg var egentlig skikkelig ung. Hvorfor hører jeg ikke mer om han? Hvis Gud syns det han sa var så viktig at det skal fylle 60 sider i Bibelen, da må han jo slippe til der hvor jeg hører kristen forkynnelse, tenkte jeg. Så derfor har jeg prøvd å lese litt mer kanskje der enn mange andre steder, og gjerne ta fram litt om hvem han var, og hvordan hans forkynnelse litt mer sånn spesifikt var. Så min ambisjon er å fortelle litt om hvem han var, hvilken tid han levde i, hvor i verden han bodde, for det var to veldig forskjellige steder. Og så først og fremst, hva var det Gud viste ham i disse enorme syna som han fikk? Og hva var det han skulle gå og si? Og hvordan tok folk imot det budskapet han delte med dem? Så da kommer det litt bilder på veggen, og så vil jeg først og fremst få lov å dele selve stoffet. Profeten Esekiel. Og den første tegningen, det er altså en sånn forsøk på en strektegning av hvordan Esekiel opplevde å møte Gud selv på en trone. Og dette er et av de stedene i Bibelen hvor det brukes mest plass på å si hvordan ser det ut der hvor Gud er. Han sitter på en trone, jo det passer vel, for han er jo en konge. Hvem er rundt han, og hva er det som skjer? Selve teksten, side 1 hos Esekiel, den begynner med en tidsangivelse. Det var i det 30. året, antagelig er det når Esekiel var 30 år. På femte dagen i fjerde måneden, mens jeg var blant de bortførte ved Kebar-elven, at himmelen åpnet seg. Jeg så syn av Gud. På den femte dagen i måneden, femte året, etter at kong Jojakin var blitt bortført, da er vi 592 før Kristus, da kom Herrens ord til presten Esekiel, Bosis sønn, ved Kebar-elven, det er i Kaldea eller i Babylon. Herrens hånd kom tungt over ham der. Her får vi høre at han altså var prest. Og 30 år, det var den alderen når de for første gang skulle få lov til å gå inn i det aller helligste, eller inn i det hellige for å ofre. Det var liksom minstealder med opptrening før de skulle komme i gang. Men Esekiel, han er ikke hjemme i Israel. For på den tiden dette skjer, så er det ikke så mye igjen av Israel. Først var Davids store Israel blitt delt i to, hvor 10 stammer i nord, de meldte seg ut og laget sitt lille Israel. Mens Jerusalem i sør, de beholdt bare en liten brøkdel. Historien var såpass brutal som at de 10 stammene i nord, de ble borte. De tapte kriger. Og til slutt så kom assyrerne og tok hele befolkningen og førte dem bort så langt øst og nordover at ingen egentlig vet hvor det er blitt av dem. Og så heter det de 10 tapte stammene av Israel. Jeg tror nok Gud vet hvor de er. I sør rundt Jerusalem, der David hadde vært konge og bygd det store palasset, og Salomo hadde bygd tempelet,
Der hangla det videre gjennom noen få generasjoner til. Og når vi kommer til Esekiels tid, da vakler det så mye at det er sørgelig lite tilbake. Og Esekiel selv, han dukker opp på en måte feil sted, hvis vi tenker det store kartet. Vi skulle jo ha Israel samlet rundt Jerusalem i landet sitt. Men på dette kartet er det noen store piler. Først noen røde piler som går nordover og østover, med disse 10 tapte stammene som bare på en måte blir borte. Og så når vi kommer rundt år 600 før Kristus og 590, da er det babylonerne, omtrent der hvor vi i dag sier Kuwait, sørlige delen av Irak, ned mot den persiske gulf. Da er det de som er verdens herskere. Og keiseren, kongen deres, han heter Nebukadnesar. Han har skrevet seg inn i verdenshistorien. Han prøvde seg til og med på å ta litt av Europa, av Hellas, som litt før Sokrates sin tid. Så plutselig er han en del av Europas historie også. Men på sine mange krigstokt, så tar han omringer Jerusalem. Og ikke mindre enn 3 ganger. I løpet av de 3 gangene så tar han i første runde og bortfører noen. Og så kommer han tilbake 5 år etterpå og bortfører enda fler. Og truer Jerusalem og brenner ned hele greiene. Og når han reiser tilbake andre gang så tar han med seg Esekiel. Og bortfører ham helt til sitt hjemland i Kuwait. Som en krigsfange. Og så går det egentlig 10 år til før Nebukadnesar kommer tilbake igjen. Og nå brenner han ned hele Jerusalem. Og så begynner de 70 triste årene hvor Israel og Juda var i fangenskap, i eksil, i Babylon i 70 år. Og dere ser kanskje på kartet hvor lange disse pilene er. Det er ikke snakk om en sånn helgetur. Så lenge de skulle gå til fots gjennom ørken, gjennom Mesopotamia, langs med Eufrat og Tigris, så er det bortimot en måneds vandring. Så det er langt. Så historien er altså såpass brutal som krig, krig og trippelkrig. Og det er litt viktig at vi skjønner at vi skal koble inn Esekiel mellom runde nummer 2 og 3. Det betyr, når Esekiel blir kalt til profet, da hangler det og går enda så vidt de klarer det i Jerusalem, med tempel og med en slags konge. Men allerede så er den første puljen med for eksempel profeten Daniel, han med løvehulen og ildovnen og dette, de har vært i Babylon en god stund. Esekiel kommer etter. Og mens de sitter langt hjemmefra og drømmer om å få komme tilbake igjen til Jerusalem og alt blir som før, så blir altså Esekiel kalt av Gud til å være profet. Og kort sagt så sier han ikke det alle har lyst til å høre. At nå skal Gud fra himmelen kaste ut babylonerne, gjenreise dere, og stakkars Daniel og Esekiel og de andre som allerede er bortført, dere skal snart komme tilbake igjen. Nei, det var det motsatte han sa. Han sitter i Babylon og snakker både til de andre som er bortført, og budskapet hans blir sendt hjem til de som enda er i Jerusalem. Gud holder dom, og denne gangen går det mot krig og undergang. Tempel og palass og hele Jerusalem skal brenne ned. Istedenfor at dere tror at vi kommer hjem og alt blir som før, så er det game over for hele Jerusalem. Og dere havner hos oss, de av dere som i det hele tatt overlever. Så det er den dramatiske krigshistorien. Jeg er lei for at det er så mye krig i bibelhistorien. Det er jo det i nyheten også, er det ikke det? Og det er det i de vanlige historiebøkene. Et sted i 2. Samuel 11 så står det: «På den tiden av året når kongene pleier å dra i krig.» Hører du en sånn setning? «På den tiden av året når soldatene er på marsj for å herje og plyndre og kanskje ta nye områder, liksom fast hvert eneste år, så brutal var
denne verden. Men her er det et budskap. For det første Esekiel får se når han blir kalt til profet, det er rett og slett Gud. Gud på sin mektige trone. Og han blir fullstendig slått til jorda. Det står at han ble slått til jorden og lå som død. Så Gud måtte nær sagt sende en engel for å få han på beina igjen. Jeg prøver å si noe til deg. For selve synet av Gud var så overveldende at han ble borte som en liten fyrstikkbit. Jeg så og se en stormvind. Den kom fra nord, en stor sky og med flammende ild. Det var lysglans omkring den, og fra midten blinket det som av skinnende metall rett ut av ilden. Og det kom noe som lignet fire levende skapninger eller livsvesener ut fra dem. Og slik så den ut. De lignet mennesker, men hver av dem hadde fire ansikter og fire vinger. Og disse fire vesenene, den første lignet en løve, den neste et menneske, den tredje en okse, og det fjerde livsvesenet lignet en ørn. Og det er noen som sier at det svarer jo til et gammelt arabisk ordtak som sier «Løvene er konge over alle dyrene. Mennesket er konge over alle de andre dyrene. Oksen er husdyrenes konge. Ørnen er fuglenes konge. De som omgir Gud foran hans trone, de er fulle av liv, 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 liv. Dette er ikke lett å oversette til norsk. Noen har kalt det levende skapninger. Noen kaller det livsvesener. På hebraisk så står det rett og slett bare liv, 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 liv. Hadde jeg vært mattelærer så hadde jeg sagt liv opphøyd i fjerde eller noe sånt nå. Altså det som er liv, ikke død, ikke stille, men dynamisk, kraftig, det skjer noe. Jeg shaker, altså hva er det som skjer her? Gud er så mektig til stede. Foran hans trone så er det disse livsvesener. Og så kommer det noen beskrivelser som ikke jeg klarer å male ut. Ingen andre heller, tror jeg. De lignet på store hjul. Og så var foran, det var på alle sider, 360 grader var like mye foran. Så de behøvde ikke snu seg for å få med hva som skjedde. For disse livsvesenene var fulle av øyne foran, bak, under og over. Altid oppdatert, alltid til stede, proppfulle av liv, av kraft. Slik møter han Gud. Og så står det videre. Over den store hvelvingen, liksom oppover over Guds trone. Der var det noe som så ut som safirstein. Jo, det lignet en trone. Og oppå tronen, lik et menneske av utseende. Fra det som syntes være hoften oppover, så jeg noe som lignet skinnende metall, omgitt av noe som så ut som ild. Og fra hoften og nedover så jeg noe som så ut som ild, omgitt av lysglans. Lysglansen så ut som buen i skyen på en regnværsdag. Det var dette Herrens herlighet lignet på. Da jeg fikk se det, kastet jeg meg ned med ansiktet mot jorden, og jeg hørte røsten av en som talte. Her var det mange sammenligninger. På godt norsk er det noe som heter «Kan du ikke kalle en spade for en spade?» Da tror jeg Esekiel ville svare «Jo, det klarer jeg, men det var ikke en spade jeg så». Det jeg så var bare så annerledes. Jeg har ikke noe bedre ord. Det lignet noe som sånn og sånn. Nei, men det var ikke det altså. For det lignet også noe som var... Men det var ikke akkurat det heller. For det lignet også på sånn og sånn og sånn og sånn. Jeg tror poenget er Gud er så annerledes. Han er ikke en sånn greie som vi liksom tegner med tre fine streker og så der har vi ham. Gud er større. Gud er annerledes. Gud er så mektig. Velutdannede prest Esekiel, 30 år, klart å begynne jobben. Han blir så liten som en halvdød flue som ligger på bakken. Overveldet og lammet, helt til Gud løfter ham
og sier «Jeg har noe jeg skal snakke med deg om». Og så handler det om et oppdrag. Et oppdrag fra Gud. «Du menneske», og det er den vanlige måten Gud snakker til Ezekiel på i denne boka, «Du menneske, jeg sender deg til israelittene, til opprørske folkeslag, som har satt seg opp mot meg. De og fedrene deres har syndet mot meg til denne dag.» Der aner du stemningen. Vi er i moll og ikke i dur, er vi ikke det? Hører dere hvordan Gud begynner liksom denne vervingen? Sier han, «Du kjære Ezekiel, jeg har en hyggelig utfordring til deg.» Eller, «Jeg har tro på deg, du har potensiale.» Eller, «Har du lyst til å bli med på noe spennende?» Det er jo sånn vi pleier å si når vi skal prøve å få med oss noen på et eller annet. Fra Gud så sier det, «Du menneske, jeg sender deg.» Det er ikke mye forhandlinger. Det er ikke liksom mye å smiske seg inn og prøve å bygge en selvtillit og et eller annet. «Jeg sender deg.» Det er litt sånn som med profeten Amos. Han ble beskyldt for å være en sånn der levebrøds profet som hadde søkt seg et eller annet billig lettvint yrke for å komme unna. «Nei, men jeg er ikke sånn», sier Amos. «Jeg er egentlig bare en sauegjeter med attåtnæring og plukke morbær. Men Gud i himmelen, han tok meg fra bak sauene, og så sa han, gå og vær profet.» Hvem er sjefen da? Det er veldig ofte både i Gamle Testamentet og egentlig det nye også, at når Gud kaller, så er det rimelig rett på sak. Det er ikke det at Gud er ukjærlig, eller at han ikke er ute etter at vi skal forstå hva vi involveres i. Men det er grunnleggende han som er sjefen, og det fornemmer du både i språk og hvordan det hele går til. Og han skal altså ha den glede å gå til sitt kjære folk som her blir kalt for opprørere. Generasjon etter generasjon så har de satt seg opp mot meg, sier Gud. Og så kaller han Israel for disse barna med steinansiktene. Ikke mye varme, ingen vennlige blikk, ikke barnslig forventning, positiv, sånn som et barn kan ha når mor eller far snakker til oss, men steinansikter, og så med harde hjerter. Du hører, det skal ikke være sånn hos Guds folk. Det er til dem du skal si, så sier Herren Gud. Et av mange forsøk på å tegne forskrekkelsen som vi kan gjette oss at Ezekiel følte. En så mektig Gud, og så et så overveldende oppdrag. Og jeg så og se, og her blir det mange rare ting igjen. En hånd var rakt ut mot meg, den holdt en bokrull. Og så åpna han bokrullen foran meg, og det var skrevet på den, både inni og utenpå. Og det som sto der, hva er det Gud har å si til han? Hva slags good news er det? Det var likklage. Det var sukk. Og det var vedrop. Stakkars dere, ved dere. Og Guds bokrull var altså proppfull, skrevet både på forside og bakside, stappfull av minneord eller likklage, sukk ifra Gud og straffetale ved rop. Og det som sto der var altså slik. Og så nå kommer det noe helt bizarr. Plutselig får Ezekiel beskjed om at han skal spise den bokrullen. Spise en bok? Ja, det går an når Gud setter reglene på det. Og Ezekiel sier, når jeg spiste det, så smakte det faktisk søtt som honning. Tygde det ned. Men da det kom i magen, så begynte det å være surt, bittert, svulmende. Du har fått i deg noe som gjør noe med deg. Å møte Herrens budskap.
Og så sier Gud, «Se, Esekiel, jeg gjør ditt ansikt.» Hva gjør han med det? «Jeg gjør det like hardt som deres ansikt, og din panne like hard som deres panne, som diamant. Ja, hardere enn flint gjør jeg panna di. Alle ordene som jeg taler til deg, dem skal du gripe med hjertet og lytte til med ørene.» Esekiels oppdrag, det er altså å være Guds talsmann til noen som er harde hjerter og steinansikter. Og skal du si det jeg har tenkt å si, så kommer du til å få gjennomgå. Og da nytter det ikke med en myk mann og en snill, fin profet. Da skal jeg forvandle deg også, så du også får et steinansikt som tåler å bli pepra full av ild og gørr ifra dem som ikke vil høre. Det er ganske konfronterende fra Gud, er det ikke det? Og så sier Gud, disse triste ordene, likklag og minneord, vedrop og sukk, som du skal si til dem, hvor skal de først? Du skal ta dem inn i ditt hjerte, og siden skal du tale dem til de andre. Det hadde vært lettere hvis Esekiel kunne bare få ta i dem med noen handsker og si, jeg fikk ifra Gud et eller annet her som jeg tror er til dere. Det er ikke så veldig hyggelig, men dere må bare lese det. Det er ikke sånn. Du skal ta imot denne dommen ifra Gud over folket ditt inn i ditt eget hjerte. Og når den har vært i ditt hjerte, så skal du dele den med dem. Du må personlig inn i denne kampen. Jeg vet ikke om det gir mening for oss å bruke uttrykket, men altså, i det gamle Israel var det sånn at en by hadde liksom lukket seg til med porter og murer. Om natta når folk skulle sove, så sto det vaktmenn og kikka. For det kunne jo hende at fienden ville komme om natta og omringe dem. Og når morgenen kommer, så ser de at de er fullstendig omringet av fiender. For at ikke de skulle være uforberedt, så hadde de vaktmenn som sto på muren. Og hvis noe så fælt skjedde som at hele byen var blitt omringet, så skulle de vær så god vekke hele byen og si, «Nå må vi våkne.» Og de som var vaktmenn, Securitas vakter, eller vektere, de hadde jo ikke så mye ansvar for å kjempe mot fienden, men de skulle varsle. Og det er en sånn varsler, en sånn Securitas vakt ifra Gud. Du kalles det Esekiel. Når jeg fra himmelen varsler dom over Israel, da skal du si til dem at nå blir det dom hvis ikke dere vender om. Men hvis du, Esekiel, streiker og ikke vil si noe, hvis du tier still om den faren folket er i når Gud krever til ansvar, da er det selvfølgelig de det er verst for. Men deres blod skal jeg kreve av din hånd. Du er personlig ansvarlig for å ha advart dem. Disse advarslene skal Esekiel ta inn i sitt eget hjerte. Jeg vet ikke om dere skjønner den tegningen jeg har funnet på nettet her. Det er altså en robåt som holder på å synke. Det er et svært høl bak i båten. Og to av dem ombord, de prøver å øse alt de kan for at ikke båten skal synke. Men de to i fronten av båten, de har det riktig hyggelig. De er så lykkelige over at de sitter i en del av båten som ikke har hull. Men poenget er jo det at hvis båten synker, så hjelper det ikke å sitte i en litt annen del av båten, gjør det det? Du, Esekiel, du som er en del av Israel, du som har din familie her, ditt hjemsted her, du skal ta dette budskapet til ditt hjerte, og ifra hjerte til hjerte skal Guds ord lyde, ikke bare som en sånn der sprakende høyttaler som går liksom på tomgang repeat, men ifra et levende hjerte. Ja vel, så skal Esekiel begynne med sine forkynnelser. Men her finner vi noe underlig. Når Gud skal bruke Esekiel, så er det et halvveis teater, nær sagt, ikke misforstå meg.
Men han skal altså ikke bare snakke med munnen, men han skal utføre ting. Det hadde profetene gjort før også. Jesaja 130 år før, han ble rett og slett bedt om å gå 3 år naken rundt Jerusalem. Ærverdig Jesaja, han som kunne gå ut og inn av kongens palass. Han skulle gå 3 år naken rundt i Jerusalem. Og hver gang noen sa, har det ramlet for deg, hva er det som har skjedd? Så skal du svare, nei, jeg går bare kledd sånn som dere gjør. Når Gud holder dom over dere, da blir dere nemlig ribbet for alt, og så skal dere bli bortført som fanger. Og så går dere kledd sånn som jeg gjør nå. Altså, i stedet for bare å si det med ord, så skulle han demonstrere det gjennom 3 lange år. Kanskje kjenner dere historien om profeten Jeremia. Det er liksom bare en generasjon før Esekiel, som hadde fått beskjed om å gå og se i en pottemakerverksted hvor fint de laget. Og så er budskapet, Gud begynner forfra noen ganger når krukka ikke blir sånn som den var ment. Israel er krukka. Gud er pottemakeren. Guds ånd kan virke ganske brutal når Gud ødelegger det han var i ferd med å bygge opp. Men det er fordi han vil bygge det forfra enda finere. Og så var det liksom ikke bare noen ord, men det var illustrert fra Jeremias sin side. En annen gammel profet, Hosea, han hadde rett og slett fått beskjed om å gifte seg med en prostituert kvinne. Og poenget var at forholdet mellom Gud og Israel, det er som mellom en profet og en prostituert kvinne. For Israel hadde glemt sin Gud, brutt pakten, oppført seg troløst, og stått i med alle de avguder som bød seg fram fra andre hedningenasjoner. Og så skulle Hosea sitt ekteskap være et eksempel på at Gud var blitt sviktet og forlatt av en utro kvinne, men at Gud også var den som kalte tilbake igjen den utro kvinnen for å gjenopprette den pakten. Og tilsvarende har vi det med Esekiel, som vi nå skal se. For det første vi får høre at Esekiel skulle gjøre, det var nesten å leke i sandkassa. Høres teit ut. Men ta en leirtavle, og så legg deg på alle 4. Og så finn noe skarpt, og så lag en by. Lag Jerusalem. Tegn inn palasser og hus. Tegn inn tempelet. Tegn inn murene rundt. Og når du har tegnet den fine leirtavla full og alle ser på deg, så skal du ta en steikepanne. En svær greie. Og så skal du legge deg på kne foran. Og så skal du ta steikepanna og gjøre deg klar til å delge løs og slå på den der stakkars Jerusalem-figuren du har laget. Men i stedet for å gå løs på å slå, så skal du legge deg ned på venstre side. Og så skal du ligge 390 dager på venstre side foran sandkassa di, med stålpanna klar til å slå. Og så spør folk, hva driver du med, Esekiel? Da skal du svare, her er Jerusalem, men Gud. Han har sett synden, ondskapen, frafallet, avgudsdyrkelsen som har flyttet inn i Jerusalem, inn i hjertene, til alle de folka med harde hjerter og steinansikter. Gud står klar med Babylon i hånda si for å slå sitt Israel, for å kalle dem til omvendelse. Jeg skal ligge 390 dager på venstre side, en dag for hvert år, som dere har holdt på med å falle fra Gud. 390 år fra Esekiel, da er vi tilbake i Davids tid. Hele historien er sånn. Og så kommer det flere fortellinger. Mens du ligger der så lenge, så skal kosten din være på rasjon. Det du får å spise hver dag, det skal være 2 liter cirka med kornblanding, som du skal bruke i følgende mix til å lage et brød. Og brød skal du steke. Og de hadde jo ikke elektriske stekeovner. De laget det på ild. Han skulle ikke bruke ved, men han skulle bruke som brensel, skulle han bruke ikke dyremøkk, men sin egen avføring. Uttørket
Akkurat da protesterte Esekiel og sa det der med menneskemøkk. Det jo rett og slett definert som urent etter Moseloven, og jeg prest, det kan jeg ikke gjøre. Så sier Gud, ok, skal du få lov til å bruke kumøkk i stedet. Men han skal altså spise samme mat, samme brød hver dag i 390 dager, mens han ligger på venstre side foran sandkassa si, klar med steikebanna, for å fortelle hver eneste dag med kroppsspråket hvordan Israel og Juda og Jerusalem der hjemme, de er på veien i Guds dom. Det er litt merkelig profeter dette. Og hva da når endelig de 390 dagene er over? Ja, da kan du legge deg på høyre side, så skal du ta 40 ekstra runder, 40 dager for 40 ekstra år, med ytterligere frafall. Og den matoppskriften på disse kornblandingene, den faktisk i bruk som en brødoppskrift. Jeg har selv tatt det bildet i San Diego i California. I matbutikker mange steder i USA så selger de Esekiel-brød med oppskriften nettopp derfra. Det står ikke nødvendigvis i Bibelen at sånt brød skal alle spise, men det skulle i hvert fall Esekiel den gangen. Når hele denne seansen er over etter 430 dager, da skal Esekiel rake av seg alt hår som han har på hodet og skjegg og ellers på kroppen. Og når alle kommer og ser på, så skal du ta alt det håret du da har raket av deg, og så skal du ta en nøyaktig vekt og lage 3 like store hauger. Og så kan du ta en liten hårdott bare i tillegg til de 3 like store haugene som du gjemmer i fliken på kappa di. Og så skal du sette i gang. Den ene tredjedelen med håret ditt, det skal du brenne opp. En annen tredjedel skal du hogge, som du kan liksom hogge og klippe i stykker det håret som er igjen. Og den siste tredjedelen skal du ta med på en treskeplass når det blåser godt, kaste opp i lufta sånn at håret flyr til alle kanter og blir borte. For en tredjedel av Jerusalem skal brennes opp. En tredjedel skal drepes med sverdet. En tredjedel skal bortføres for alle vinder og forsvinne vekk. Og bare den lille hårlokkfliken som du gjemte, den lille brøkdelen, det den resten som Gud skal berge og bevare. Hører dere hvordan Esekiel var en forkynner i mange tredimensionale virkemidler? Han skulle si Herrens ord, men han skulle liksom spille det ut også, så de kunne se det som et enormt drama. Men dramatikken ikke over med det. Du menneskesønn, sier Gud, se, jeg tar dine øynes lyst fra deg. Det betyr kona di. Gud varsler at Esekiels kone skal dø. Det skal skje i kveld. Men du skal ikke klage. Du skal ikke gråte. Dine tårer skal ikke renne. Du skal sukke i stillhet. Du skal ikke holde begravelse og sørgefest sånn som man pleier etter en død. Hvorfor ikke? Jo, sier Gud, når folk kommer og spør hvorfor oppfører du deg så bizarr, er du blitt helt apatisk, så skal du svare, nå jeg like apatisk når kona mi dør, som dere kommer til å være. Den dagen dere får høre at alt av slekt og familie og hjemby i Jerusalem, det brent opp og drept, bortført, tapt. Da har dere ikke krefter igjen til å holde sørgehøytid. Dere har ikke tårer igjen å renne, for dommen så total. Men det var ikke det eneste som skjedde med han. Gud sier, jeg vil la tunga di klistre seg fast til ganen din, så du blir helt målløs, og du ikke blir i stand til å refse dem. Og så ble faktisk profeten Esekiel helt stum. Kunne ikke snakke, for tunga hang fast oppe i ganen. Var det hyggelig å være profet? Høres jo flott ut å være direkte i kontakt med Gud. Nei, men for en smerte. Og hvordan han ble trukket inn i det hele. Lenge siden, når vi kommer til kapittel 33, så står det at Herrens hånd kom over meg om kvelden, og så ble munnen min åpnet, og så var jeg ikke lenger målløs. Men det hadde den altså vært i lange tider.
Det er ganske spennende profettekster dette. Jeg er enig i at mye i Bibelen kan være vanskelig, men at Bibelen er kjedelig, det går jeg ikke med på. Det skjer noe jo hele tiden. Og så har Esekiel noe å fortelle fra Gud om alle de andre som kalte seg Israels profeter og Guds profeter. Han sammenligner dem med noen rever som lusker rundt i ruinene av en by som er blitt borte. Stakkars dere, dere dårlige profeter, dere som bare følger deres egen ånd, og de synene som dere bare har sett inni dere selv. Dere oppfører dere som rever blant ruiner, som bare plutselig er borte. I stedet for å bygge en beskyttelse, så kommer disse profetene bare til å sende et litt signal, og så blir de borte. Ingen omsorg for menneskene. For disse profetenes syner, visjoner, det er bare tomhet. Spådommen er bare løgn. Enda de står der og sier, så sier Herren. Ja, men Herren har ikke sendt dem. Og likevel så bare håper de at ordet deres skal bli stadfestet. Det de gjør, er at de bare sier, å, det skal bli fred, fred og hyggelig for alle mennesker. Men det er ikke det Gud har tenkt. Han har Gud tenkt å føre dem inn i dommen. Når disse menneskene bygger en vegg, så bare klisser de på litt hvitmaling, i stedet for å bygge en solid mur. Hva trengte Israel imot alle fiendene? Trengte de noen festtalere? Noen hyggelige toastmastere som 10 minutter før ulykken kommer holder et vakkert lite kåseri om hvor hyggelig vi har det? Nei, hvis de hadde vært Guds profeter og hentet budskap hos Gud, så hadde de ikke vært bare sånne hyggelige toastmastere som kåserte og sa det de ville høre. Nå sukker vi litt og spør, var det bare dom? Ja, det var i hvert fall mye mer enn det jeg har rukket å si til nå. De neste 3-4 kapitlene, som jeg bare veldig kort skal gjengi, kapittel 8, 9, 10 og 11, det er at Esekiel får bli med på en helikoptertur. For det står et sted at Gud med sin ånd, han tok ham og løftet han opp over skyene, og plutselig tvers gjennom ørkenen og dumpet ham ned usynlig i Jerusalem, der han egentlig gjerne ville vært. Men Gud tok ham i et syn hjem. Og man skulle jo tro han var glad for å få se byen sin igjen. Men det første han får se, det er et gedigent avgudsbilde midt i tempelet. Der sto avgudene på veggen. Det neste han får se, det er at alle veggene har plukket ned de fine bildene og maleriene, og så har de risset inn alle slags avguder på veggen i stedet. Og så står de og tilber og bøyer seg for dem. Og det tredje han får se, det er at 70 av de eldste lederne i Israel, de bøyer seg og tilber avgudene. Og den fjerde visjonen, det er at kvinnene står vendt imot solen, som de kalte for solguden Tammuz. Og den holder på å gå ned, og når solen går ned blir det mørkt, og så gråter de. For sola er blitt den nye guden deres, gudinnen deres. Og så tror de gudinnen dør hver kveld, og våkner til nytt liv hver morgen. Og så har de gjort sola til Gud, i stedet for sånn Bibelen sier at Gud tok solen og plasserte den i sitt skaperverk. Så har de byttet bort skaperen med en av tingene Gud skapte, avgudsdyrkelse. Norske ordet avgud er forresten et morsomt ord. Hva heter en avgud på engelsk? Det heter ikke en off-god, gjør det det? Det var en konfirmant som skulle forklare hva en avgud var. Det må vel være en gud som ikke er skrudd på, men skrudd av. Det svarer litt til Bibelens virkelighet, for en avgud er jo egentlig null og ingenting. Det er bare en oppdiktet greie som noen har funnet på. Men å tilbe en avgud, det betyr å slippe Satan inn i hjertet i stedet for at Gud skal bo der. Nå får Esekiel se sitt eget tempel i Jerusalem smukkfullt av avguder og avgudsdyrkelse.
Og så får han rett og slett se at Gud forlater sitt eget tempel. Men før han forlater det, og overlater Jerusalem til dom, så sender Gud ut 6 menn med hvert sitt mordvåpen i hånd. Men før de begynner å straffe og myrde, så sier Gud, du som har skriveredskapen, du skal gå rundt Jerusalem, og hvis du finner noen her som sukker og jamrer over forfallet, frafallet, avgudsdyrkelsen, noen som ikke er med på å tilbe solen, men fortsetter å tilbe Gud i himmelen, da skal du sette et merke i panna. Ordet for merke på hebraisk, der står det en tav, altså en T-bokstav. Og T-bokstaven ligner et kors, gjør det ikke det? Nesten så det ligger noe profetisk i det. Og i Johannes åpenbaring så kommer dette igjen med de 144.000 som Guds engel skal sette et merke på. Dette er min eiendom. Når dommen rammer, så skal disse være under Guds velsignelse og beskyttelse. Ikke sånn at ikke det skjer noe vondt, for mange skulle bli martyrer og vitne om sin frelser på den måten. Men de skulle ikke miste sin evige andel. Så Esekiel på sin luftreise, hvor den hellige ånd tok ham i luggen og løftet han ifra Kuwait og til Israel, og som fikk se hjembyen, han får bare se dommen og tristheten. Har Gud tenkt å straffe alt og alle? Før vi tar en pause skal vi ta med oss kapittel 18. For der tar Gud tak i hvordan folk oppfattet det hele. Gud sier, det finnes et ordtak i Israel som alle går rundt og sier. Fedrene spiste sure druer, og barna fikk hull i tennene. Eller hvordan vil vi si det på norsk? Fordi foreldre hadde spist litt for mye godteri uten å pusse tennene, så ble barna født med masse hull i tennene. Det er jo ikke sånn det er det det? Men det er det på en måte som er poenget. Dere som nå er den unge generasjonen i Jerusalem, og som opplever at byen deres blir tatt av de andre. Dere skylder på at Gud er ganske urettferdig, for nå straffer han oss for noe foreldre og besteforeldre og tippoldeforeldre gjorde galt for lenge siden. Så sier Gud, nei, jeg er ikke urettferdig. Det er et individuelt ansvar. Og så er det en ganske lang tekst som sier, hvis en far lever råttent og ugudelig og på tvers av Guds vilje hele sitt liv, da straffer jeg ikke barna. Men da er det han som har gjort det. Og hvis barna ser hvor galt far lever, og de for sin egen del vender om til Herren og lever et godt liv, så skal jeg love deg, Gud har ikke tenkt å straffe de barna. Men motsatt. Hvis noen hadde en far eller foreldre som levde rett med Gud, og neste generasjon tenker at det er dette i boks, selv om de selv hengir seg til et råttent liv med synd i alle dimensjoner, da vil ikke foreldrenes gudsfrykt redde dem, sier Gud. Gud er rettferdig. Selv om Israel som folk er på vei inn i dommen, så visste Gud å sette et lite merke i panna på dem som sukket og jamret og gråt over at så mange forlot Israels Gud. Der neste generasjon ser galskapen og vender om til Gud, der skal Gud beskytte dem og lede dem. Og så blir dette et ganske sterkt og tydelig budskap gjennom Esekiel-boka. Som folk og som land og som stat så er Israel på vei ned mot avgrunnen. Og den vil ramme hardt og brutalt. Men ikke sånn at Gud ikke ser forskjell. Om det så er bare en liten promille av dem som holder fast ved Gud i sitt hjerte, så vet Gud å se dem. Ikke sånn at de får et billig, raskt liv. Men likevel, ifra Guds side så er de under en beskyttelse. Syns dere Gud skulle favorisert de kristne litt oftere? For eksempel i covid-tiden. Kunne han ikke lagt inn i dåpsvannet en eller annen sånn
beskyttelse mot farlig virus av covid-typen? Eller kunne ikke alle kristne gå over bilen sin og bremsene før du begynner å kjøre første gang og si Gud, gjør det sånn at aldri noen dødsulykke rammer oss i denne bilen, og så kan jeg kjøre som jeg vil, i galskap, men med Guds velsignelse. Jo, Gud kunne teknisk klart det. Men det altså ikke slik Gud gjør det. Han lar sin sol gå opp over gode og onde. Han lar det regne over rettferdige og urettferdige. Mange ganger blir vi ganske skitne på beina, også når vi er under Guds velsignelse og beskyttelse. Covid rammet også de kristne. Det kan sykdommer av alle slag også gjøre. Det betyr ikke at Gud har glemt oss eller skrotet oss. Men veien han leder oss er ikke akkurat på den autopiloten som vi hadde tenkt selv. Det er ikke bare cruisekontroll og himmelen neste. Det er en vandring hvor vi kan bli ganske skitne på beina. Men målet, det vet Gud noe om. Etter pausen så har jeg enda mye mer fra Esekiel å fortelle. Synes dere dette var ganske drøyt med dom, så kan jeg ikke annet enn å si at det møller mye dom etterpå også. Men det kan jeg love. Helt mot slutten av boken så er det noen fantastiske profetier. Det er Gud til og med sier han har tenkt å transplantere bort hjertene, de som var av stein, og skape levende, dynamiske kjøtthjerter i stedet. Så stay tuned.